Direkte fra Studio 1 i Oslo. Hvitt eller dobbelt? Leder, Knut Bjørnsen. Mine damer og herrer, kjære seere. Nå er det bare dette og to programmer igjen av denne serien av Kvitt eller dobbelt. Vi hadde en lykkelig lørdag sist, hvor alle passerte nåløyet. Og i dag skal vi altså i første rekke da høre om de går videre, de som kom videre sist. Vi har to som passerte 24 000 kroner, og det kan også hende at vi rekker en eller to eller tre eller fire eller fem nye kandidater i dag, alt ettersom hvordan det utvikler seg. Direkte sending altså her fra Studio 1 på Marienlyst. Lucy Smith, gratulerer med ny kjole. Ingrid Thommessen. Har orden på spørsmålene. Og Ole Mjelva i Norsk jernbanehistorie kommer her. Velkommen tilbake, Ole Mjelva. Det står 24 000 kroner på veggen bak deg. Det er den summen du har vunnet, og bare for å gjøre det helt klart med reglene. Du kan ta de 24 000 kroner og trekke deg. Hvis du går videre, så har du sjansen til å vinne 48 000, men svarer du feil på en av de 8 spørsmålene du må svare riktig på, så tapper du altså alt. Det vil si du får en sånn krystallbolle som du er så glad i da. Valget er ditt. Det er jo fristende da å se om man kan greie å komme helt frem. Nord-Norge-banen kom vist bare til Bodø, så får jeg se om jeg er litt heldigere. Ok. Ja. Du dobler. Jeg gjør det. Vi ser deg igjen senere i programmet. Bjørn Kristiansen, olympiske vinterleker. Jeg vet hva du har tenkt å svare. Ja, altså, i pakt med den moderne olympiske lekers far, Pierre de Coubertin, hvor det heter at det viktigste er ikke å vinne, men å delta, så akter jeg i hvert fall å delta på 48 000. Bra, Bjørn! Velkommen tilbake! Da går vi på dagens ordinære kandidat, skal vi si det slik. Ståle Olsen fra Hauglandshella utenfor Bergen i emnet Morgan Kane. Vil du komme inn? Ståle, du skal også svare på om du vil gå videre. 3000 kroner. Er det en pris som er satt på ditt hode? Og la være å ta en risk, den største risken jeg kan ta. Ok. Du velger å gå til 6000. Ja. Ok, da ønsker vi fagdommer velkommen inn. Finn Arnesen, forlagsdirektør i Bladkompaniet. Kjell Halvings redaktør gjennom 20 år. Og her står altså hovedpersonen. Spørsmål 5, Ståle. Verdt 6000 kroner. Vi skal gå litt frem på scenen der og bivåne dette som skal skje i Joe's Saloon i Kansas City. Og nok en gang ber vi deg følge nøye med, fordi scenen og personene har direkte tilknytning til spørsmålet.
Hva skal det være? Whisky. $1 for sikkerhets skyld. Jeg har penger, din jævel. Ja, få se da. Morgen! Nei, vent! Ikke gå. La oss ta en drink sammen, Morgen. Jeg spanderer. Jeg har lest om det. Du er jo berømt, Morgen. La oss ta en drink for gammelt vennskaps skyld. Hei, Marshall! Han er gammel nok til å være faren din. Jeg kunne vært faren hans. Jeg lærte ham alt. Alt. Hvordan er du blitt så hard da, Morgen? Kett! Jeg lærte deg å trekke på den måten der, Morgen. Husker du? Husker du? Far! Hva er det? Har du falt? Nei, det var et uheld, det, miss Søse. Her, la oss få igjen litt vann, så... Hvorfor er det da? Hvorfor spetter du ikke på meg? På oss? For harrer jeg ikke ut herfra? Men ikke snakk sånn! Jeg snakker sånn til den steinhai svarte jæveren der borte. Du må ikke! Jeg må! I 15 år! Har han hatet meg? I 15 år har jeg hatt skjeggen hans bak meg! I 15 år har jeg båret på og hatt han som en kvernstein rundt halsen! Kjenner du ham? Kjenner... Jeg lærte han det som gjorde han til den blodigste marsjeren i landet. Se på han! Se på han! Ansiktet. Se på øynene hans revolveren. Se på Morgan Cain! Arbeidet med å spille inn en film om Morgan Cain er godt i gang. Filmmanuskriptet baserer seg på to bøker av Kjell Halbing, alias Louis Masterson. Scenen vi så har tilknytning til disse bøkene. Spørsmålet lyder, hva heter disse to bøkene, og hva er navnene på de fire personene vi så i denne scenen? Vi skal få gjenpart av spørsmålet her. Hva heter disse to bøkene, og hva er navnene på de fire personene vi så i denne scenen? Spørsmålet oppfattet? Ja. Vil du ha betenkningstid? Ja. 30 sekunder fra nå. Ti sekunder igjen, Ståle. Da må du svare. Hva heter disse to bøkene, og hva er navnene på de fire personene vi så i denne scenen? Ja, bøkene heter El Gringo og El Gringos hevn. Det er da Morgan Cain, Coyote, alias Enrique Galan, Lisbeth Galan og Joe. Eieren av saloon. Svaret avgitt. Ja. Fagdommer? Ja, kandidaten svarte El Gringo og El Gringos hevn på bøkene. Han svarte Morgan Cain, Coyote eller Enrique Galan, Lisbeth Galan og Joe. Og svaret er helt riktig. Vi
så Kyrre Haugen Bakke som Joe, Erik Øksnes som Coyote og Pia Borgli som Lisbeth eller Bett. Og i dette tilfellet så ble Morgan Kane spilt av forfatteren selv, Kjell Halbing. Så Kjell Halbing, vil du innta din plass her som assisterende fagdommer? Kjell Halbing, assisterende fagdommer for det neste spørsmålet og resten av serien. Hvis han ikke ble tatt knekken på der ute, da, det kan jo selvfølgelig hende. Der har vi Marshall Morgan Kane og suksessforfatter Kjell Halbing. Vær så god. Du trakk raskt. Ja, jeg var heldig med den. Det holdt hardt. 6000 er dine. 12000 kan bli dine hvis du svarer riktig på neste spørsmål. Ja, jeg prøver, får prøve å svare riktig på det. Okay. Vi får nå på skjermen C, og du får, når du får gjenpart av spørsmålet, C, Apache-høvdingen Geronimo. Foreviget av en fotograf som virkelig har levet i det såkalte Ville Vesten i 1880-årene. Denne fotografen opptrer også i flere Morgan Kane-bøker. Blant annet tok han et bilde av Morgan Kane på San Carlos Indianereservasjon. Her har du bildet, og her har du gjenpart av spørsmålet som lyder, hva heter denne fotografen? Og nevn navnet på to bøker der han personlig møter Morgan Kane. Hva heter denne fotografen som er omtalt her? Og nevn navnet på to bøker der han møter Morgan Kane. Spørsmålet oppfattet? Ja. Betenkningstid? Nei. Fotografen heter Camillus Fly, og han var med i Apache. Så illustrasjonen er hentet fra, og så var han med i boken som kom etterpå, blant annet, det var blod og gull. Ja, svar avgitt. Svar avgitt. Fagdommere? Ja, jeg må også svare. Fotografens navn var Camillus Fly, som kandidaten sa, og det er også riktig at han medvirket i Apache og blod og gull. Helt riktig. Bra! Blink igjen! Velkommen tilbake neste lørdag! Vi går raskt videre. Neste kamerat heter Heine Halvorsen, er 42 år gammel og kommer fra Sarpsborg, og dermed vet vi alle at emnet er Edvard Grieg, hans liv og musikk. Du klemte ikke fullt så hardt i dag. Nei. 3000 kroner greide du sist, passerte lykkelig gjennom 4 spørsmål, og nå står du altså for valget. Ta 3000 eller doble til 6? Jeg dobler til 6, ja. Du dobler til 6. Ja, det er et forsøk. Fagdommer Ella Arntzen, redaksjonssekretær i radioens musikkavdeling, kommer og fortjener vel en applaus nå. $6000, Edvard Grieg. I september 1878 skrev Grieg et brev til sin danske venn Gottfred Mathisson Hansen, der han forteller om et verk han nettopp har komponert. Vi trekker oss litt tilbake på denne siden og sier, vær så god, herr komponist. Den er i G-moll, og er ikke anlagt på at bringe små åndrikheter til torvs. Den streber mot bredde, mot flykt,
og fremfor alt mot klang fra de instrumenter for hvilke den er skrevet. Jeg trengte å gjøre dette som studium. Nå vil jeg ta fatt på et annet kammermusikkstykke. Jeg tror det er på denne måte jeg skal finne meg selv igjen. Hvilke mas jeg har med formene, gjør du deg ingen idé om. Men det kommer også av at jeg holdt på å stagnere. Og dette kom atter igjen, dels av mange leilighetsarbeider. Per Gynt, Sigurd Jorsalfar, og han et stygt. Dels av alt for megen folkelighet. Med en nesten utrolig portrettlikhet så vi her Edvard Grieg bli fremstilt av Jan Frostad. Og spørsmålet lyder, hvilken komposisjon forteller Grieg om her? Vi ønsker titel og opusnummer. Du har fått gjenpart av teksten og gjenpart av spørsmålet, og det er oppfattet. Vil du ha betenkningstid? Nei, det var strykekvartett i G-moll, opus 27. Svar avgitt. Ja. Fagdommer. Og det er helt riktig. Var det sånn middels vanskelig, var det? Ja. Det man kan, er jo lett, er det ikke det? Jeg kunne det. Du kunne det, og det er lett. Ja, 6000 er dine. Vær så god. Ja, jeg går videre. Du går videre. Mm. Til 12000. Det gjelder altså 12000. Spørsmålet er nummer 6 i rekken. Du er i slutten av annen runde, og greier du dette her, så ses vi neste lørdag. Vi skal følge med litt på skjermen. Hørte et utdrag fra Gavotte, Griegs suite fra Holbergs tid, opus 40, og det ble fremført av Eva Knardal. Denne suiten var komponert i anledning Holbergs 200-årsdag den 3. desember 1884, da statuen av Ludvig Holberg, som vi også så på filmen, ble avduket i Bergen. Men Bergen by bestilte også en komposisjon av Grieg, og ba ham lede oppfølelsen av denne komposisjonen 3. desember. Og spørsmålet lyder, hva het komposisjonen Bergen by bestilte? Spørsmålet oppfattet. Ja. Vil du ha betenkningstid? Nei, de bestilte en kantate for jubileumet, som ble oppført samtidig. Vi må vel kanskje ha et navn på den kantaten? Ja, det var Holberg-kantaten. Ja, jeg vet ikke noe mer om det. Nei, så vi betrakter svaret som har blitt. Ja. Fagdommer? Ja, den er ofte populært kalt Holberg-kantaten. Den het vel kantate ved Holberg-monumentets avsløring i Bergen. Men undertitel Holberg-kantate er helt riktig svar. Ja, det er en fryd og en fornøyelse.
å ha med folk som er så dyktige å gjøre at vi ikke greier å sette dem fast på et eneste punkt, så du er også hjertelig velkommen tilbake neste lørdag. Takk skal du ha. Vårt neste emne er Bibelen. Og kandidaten er altså 44 år gammel fra Moss. Kjell Høydebråten, vær så god, velkommen inn. Du ser så glad og fornøyd ut. Har du hatt en god pinse? Jeg har vært på pensjonisttur. 2 dager. 44 år, står det her. Ja, jeg er 45. Jaha, og du er ikke pensjonist ennå? Nei, jeg er nesten æresmedlem. Ja, vel. Jeg har vært med en del ganger, og det er veldig moro. Du uttrykte, da vi snakket sammen her inne i garderoben i sted, en slags mild forundring over at det var blitt så mye oppstyr rundt deg. Du er ikke vant til det? Nei. Hadde du ikke regnet med det? Jo, det er måten jeg regner med. Du gikk ned 2 kilo i vekt på grunn av oppstyr, har jeg hørt. Det eneste måten å gå ned på, det er å melde seg på det. Ja, 12 000 kroner vant du altså sist. Og hvis du går videre nå, så må du inn i varmeburet vårt der. Men du kan selvfølgelig ta med deg 12 000 og gå. Jeg har lurt på hvordan du ser ut inni da, vet du. Du kan få lov å kikke etterpå. Jeg må se ordentlig når jeg først er her. Ok. Sett deg inn. Hvor er det? Fagdommer, Edvin Larsson, professor i Nye Testamentets teologi ved Menighetsfakultetet i Oslo. Er som alltid hjertelig velkommen. Du hører meg, Høydebråten? Ja. Det er godt, og du har god utsikt og oversikt der du er. Ja. Du ser også den opptreden vi har gjort i stand til her. Vi kan ønske velkommen til Ellen Nikolaisen og hennes akkompagnatør, Helge Iberg. Hi.
just couldn't go. I'd turn my head, I'd back away, I wouldn't want to know. He scares me so, I want him so. Takk til Ellen Nikolaisen og Helge Iberg. Ellen Nikolaisen kan dere stifte bekjennskap med I et annet program kommende fredag. Og du lurer vel på hvor vi vil hen med dette. Sangen var, som du sikkert vet, fra Jesus Christ Superstar. Og vi skal frem til navnene på fem kvinner som levde på Jesu tid og I kirkens første periode. De nevnes alle I det nye testamentet. Spørsmålene lyder 1. Hun var, citat, rik på gode gjerninger og ga mange almisser, citat slutt. Hun ble syk og døde, men apostelen Peter vekket henne fra de døde. Hva het denne kvinnen? 2. Sammen med sin mann og andre jøder, var hun blitt utvist fra Roma gjennom et keiserlig edikt. I Korint kom hun I kontakt med apostelen Paulus og ble sammen med sin mann, hans nære medarbeider. Hva het denne kvinnen? 3. Hun omtales kun I apostlenes gjerninger kapittel 12, 12. Vers, og da som eier av et hus I Jerusalem der de kristne kunne samles. Hva het denne kvinnen? 4. Under sitt jordeliv hadde Jesus drevet ut 7 onde ånder av henne. Hva het denne kvinnen? Og 5. Hun var jødisk fyrstinne og søster av kong Agrippa den 2. Hun var til stede da Paulus holdt sin forsvarstale til Agrippa og den romerske stattholder Festus. Hva het denne kvinnen? Du får nå gjenpart av spørsmålene inn I boksen til deg. Og jeg gjør oppmerksom på at du må svare på alle 5 spørsmålene, og alle 5 svarene må være riktige. Bare ta din konvolutt opp. Hvis du drar I snoren I riktig retning, så skal det gå greiere. Og jeg repeterer. Vi skal frem til navnene på 5 kvinner som levde på Jesu tid og I kirkens første periode. De nevnes alle I det nye testamentet. Spørsmålene lyder 1. Hun var rik på gode gjerninger og ga mange almisser. Hun ble syk og døde, men apostelen Peter vekket henne fra de døde. Hva het denne kvinnen? 2. Sammen med sin mann og andre jøder var hun blitt utvist fra Roma gjennom et keiserlig edikt. I Korint kom hun I kontakt med apostelen Paulus og ble sammen med sin mann, hans nære medarbeider. Hva het denne kvinnen? 3. Hun omtales kun I apostlenes gjerninger kapittel 12, 12. Vers. Og da som eier av et hus I Jerusalem der de kristne kunne samles. Hva het denne kvinnen? 4. Under sitt jordeliv hadde Jesus drevet ut 7 onde ånder av henne. Hva het denne kvinnen? Og 5. Hun var jødisk fyrstinne og søster av kong Agrippa den 2. Hun var til stede da Paulus holdt sin forsvarstale til Agrippa og den romerske stattholder Festus. Hva het denne kvinnen? Spørsmålet oppfattet? Ja. Og du skal ha 60 sekunders betenkningstid fra nå.
10 sekunder igjen. Tiden ute. Jeg gjør oppmerksom på at du behøver ikke besvare spørsmålene i rekkefølge. Bare du henviser til hvilke spørsmål du svarer på. Vær så god. Ja, jeg får prøve den. Skal vi se. Spørsmål igjen. Jeg svarer Tabita. Eller Dorcas. Spørsmål 2. Priscilla. Spørsmål 3. Maria. Spørsmål 4. Nett Maria Magdalena. Så er det 5. Søster til kong Agrippa den andre, ja. Hun må tenke høyt. Skal vi se. Felix. Som var først, og så var det Festus. Kong Agrippa. Jeg svarer Berenike. Ønsker fagdommer noe utfyllende svar på spørsmål 3? Alltså bara hon brukar, eller på det stället där hon omnämns, så sätts hon i relation till en annan person. Ja, mor till Johannes Markus. Svar avgitt. Ja. Fagdomar. Ja, det var många kvinnor det där och jag tyckte att kandidaten nog trivdes med dem. Vi har här på spörsmål 1, där fick vi svaret Tabita. Det är då det arameiska namnet, lätt grekiserat. Och vi fick också namnet Dorcas som är det grekiska. Vi fick det alltså på båda målförarna så att säga. Och, där, och svaret är helt riktigt. Jeg må vennligst be publikum ikke ta noe på forskudd. Det var svaret på første delspørsmål som var riktig. Spørsmål 2. Der fikk vi svaret Priscilla. Det er riktig også det. Spørsmål 3. Maria. Mor til Johannes Markus. Det er riktig. Spørsmål 4. Svar Maria Magdalena. Det er rett. Og spørsmål 5. Berenike. Det er også riktig. Ja, vi måtte jo prøve å gjøre det litt spennende for deg. Du skjønte vel du hadde svart riktig. Jeg trodde det i alle fall, men jeg er aldri sikker. Takk skal du ha. Velkommen tilbake neste lørdag. Takk for det. Nå begynner det å bli riktig alvorlig her. Norsk jernbanehistorie. Ole Mjelva, 35 år gammel Oslo-gutt. Ansatt i Oslo Sporveier og ellers på sporet på andre måter også. Ja, Ole. Det er bare å sette seg inn i buret. Ja vel. Du har allerede svart at du skal gå videre. Og fagdommer Svein Sando er på plass. Hjertelig velkommen. For siste gang. Får ta på deg hørelurene. Der du sitter i Kolsås-trikken, var ikke det du sa? Ja, vi kan jo si det. Jeg tør henlede oppmerksomheten til skjermen foran deg. Skinnebredder, broer og banestrekninger til tross. Så må nok damplokomotivet
sies å være det mest typiske symbol for jernbaner. Trafikkskiltet for planovergang uten grind prydes for eksempel av et damplokomotiv, til tross for at denne typen lokomotiv borte fra trafikken for mange år siden. Damplokomotivet ble i forrige århundre også sett på som innbegrepet på den nye sivilisasjonen. En maskin på hjul som ikke bare fraktet folk og fe raskere fra sted til sted enn noe annet samtidig kommunikasjonsmiddel, men som også lot den nye teknikken være synlig for alle og enhver, ikke pakket inn bak panser eller skrog. Damplokomotivet er avleggs i dag, men man kan vanskelig tenke seg utviklingen av vår kultur uten damplokomotivet som en av krumtappene. Derfor, vårt 48 000 kroner spørsmål skal dreie seg om denne jernhesten. Du får nå, som du kjenner til, 10 spørsmål. Du skal svare på 8 av dem. Det gir deg altså sjansen til å sette til side de 2 spørsmålene du synes er vanskeligst. Vi gjør det på den måten fordi vi vil gjerne at en som vinner 48 000 kroner bare skal ha rette svar bak seg. Spørsmål 1. Norge tok som første land i Europa i bruk de såkalte 10-hjulere, 10-wheeler. De 4 første hadde alle navnplater. Vi nevner America og Washington og Leif. Og vi vil be deg gi oss det manglende 4. navnet. 2. Et av statsbanelokomotivene bar navnet Ymer. Hvilken type betegnelse hadde det? Hvis du ser på skjermen, vil du se et bilde av et lokomotiv med typebetegnelsen 13. Denne loktypen var den første på norsk normalspor med såkalt compound-maskineri. Hvilket år ble det første lokomotiv av type 13 levert? Spørsmål 4. Lokomotivene av type 13 var svært lik lokomotivene av type 16. Hvordan kunne man lettest se forskjellen? Spørsmål 5. NSBs serie av norske damplokomotiv ender på nummer 499. Dette lokomotivet tilhørte opprinnelig en privateid jernbane. Hvilken? Spørsmål 6. Randsfjordbanens lokomotiv nummer 26 av type romertall 14 hadde en akselanordning som ga lokomotivet dets navn. Hva het det? 7. Oppgi lokomotivnummeret på ett av de 2 første såkalte overheterlokomotivene ved statsbanen. 8. De såkalte asteroidene var lokomotiver med 2 løpeaksler i boggi bak de 2 drivakslene, B2. 3 av Rørosbanens asteroider ble imidlertid så grundig ombygget at de fikk ny akselanordning. Hvilken? 9. En utvandret norsk ingeniør ble ansatt som sjefskonstruktør hos Schweizerischen Lokomotiv- und Maschinenfabrik i 1890. Han fikk blant annet mye å gjøre med de høyfjellslokomotivene som kom til Norge i 1910. Hva het han? Og skjermen igjen. 10. spørsmål. 22. desember 1888 skjedde en kjeleeksplosjon så kraftig at lokomotivet ble kastet opp i luften og havnet opp på et annet lokomotiv. Hva var nummeret på lokomotivet som eksploderte? Du får gjenpart av spørsmålene inn til deg. Jeg skulle gjerne hatt et håndkle her. Ja, det skal vi ordne. Jeg håper ikke det betyr at du akter å kaste håndkle inn i ringen til oss. Jeg gjentar så raskt jeg kan. Spørsmål 1. Norge tok som første land i Europa i bruk de såkalte 10-hjulere. De 4 første hadde alle navnplater. Vi nevner America, Washington og Leif. Og vi vil av deg ha det manglende 4. navnet. 2. En av statsbanelokomotivene bar navnet Ymer. Hvilken typebetegnelse hadde det? 3. Du ser bildet av et lokomotiv med typebetegnelsen 13. Denne loktypen var den første på norsk normalspor med såkalt compound-maskineri. Hvilket år ble det første lokomotivet av typen 13 levert? 4. Lokomotivene av type 13 var svært lik lokomotivene av type 16. Hvordan kunne man lettest se forskjellen? 5. NSBs serie av norske damplokomotiv ender på nummer 499.
Dette lokomotivet tilhører opprinnelig en privateid jernbane. Hvilken? 6. Ransfjordbanens lokomotiv nummer 26 av type romertall 14 hadde en akselanordning som ga lokomotivet dets navn. Hva het det? 7. Oppgi lokomotivnummeret på ett av de to første såkalte overheterlokomotivene ved statsbanene. 8. De såkalte asteroidene var lokomotiver med to løpeaksler i boggi bak de to drivakslene. B2. To av Rørosbanens asteroider ble imidlertid så grundig ombygget at de fikk en ny akselanordning. Hvilken? 9. En utvandret norsk ingeniør ble ansatt som sjefskonstruktør hos Schweizerischen Lokomotiv- und Maschinenfabrikk i 1880. Han fikk blant annet mye å gjøre med de høyfjellslokomotivene som kom til Norge i 1910. Hva het han? Og 10. 22. desember 1888 skjedde en kjeleeksplosjon så kraftig at lokomotivet ble kastet opp i luften og havnet opp på et annet lokomotiv. Hva var nummeret på lokomotivet som eksploderte? Spørsmål oppfattet? Ja. 60 sekunders betenkningstid. Sekunder igjen. Da er tiden ute, og jeg må be deg svare. Du kan altså velge 8 av disse 10 spørsmålene da, og jeg vil gjerne at du skal henvise til hvilke spørsmålsnummer du svarer på. Ja, jeg kan i alle fall åpne optimistisk med spørsmålet igjen. Det var altså 4 lokomotiver, som da het America, Washington og Live. Og det 4. lokomotivet het Baldwin, og det hadde navn etter fabrikanten. Det vil si at alle 4 navn refererte seg til landet de kom fra. Ja, jeg tror forløpig jeg hopper helt ned til spørsmål 5. Lokomotiv nummer 499, det var et av 10 lokomotiver som ble overtatt fra den private Dunderlandsbanen, som hadde navnet Dunderland Iron Ore Company, og som drev da ren malmtransport, eller godstransport. Spørsmål 6, det lokomotiv nummer 26, det hadde akselanordningen 1C, det vil si at det hadde 3 drivaksler og en løpeaksel foran det, og det het Mogul, som da er en internasjonal betegnelse for den akselanordningen. De 2 første overheterlokomotivene mener jeg må være nummer 208 og 209 som ble levert til den ombygde Ransfjordbanen. De var for øvrig også av Mogul-typen, for å si det sånn, selv om det var en annen lokomotivtype. Asteroidene, ja. 3 lokomotiver ble ombygget til akselanordning 1C1. De fikk altså en drivaksel mer og en løpeaksel foran, som de ikke hadde før. Den utvandrede norske ingeniøren, mener jeg, het Kjelsberg. Og navnet hans gikk igjen på konstruksjonen i en løpeboggi på en nodelokomotivtyper. Det lokomotivet som eksploderte og laget i alle fall Norges mest berømte lokomotivulykke, det mener jeg hadde nummer 11, og som vi så landet det på ryggen av lokomotiv nummer 36.
Ble for øvrig bygget et nytt lokomotiv nummer 11 noen år etterpå. Mange har jeg svart på da? Da har du svart på 7. Og du må altså svare på et av de 3 gjenstående, som er spørsmål 2, 3 og 4. Du kan selvfølgelig velge hvilket av dem du vil. Ja, altså, et lokomotiv bar navnet Ymer. Det er spørsmål? Det er spørsmål 2. Ja. Jeg husker en regle som heter Loken, Njørd, Ymer og Forsete, som da jeg går ut fra er 4 loka av samme type, men jeg er ikke sikker på typebetegnelsen der. Jeg tror jeg prøver nummer 3. Type 13. Første kompandlok. Ja, det skjedde veldig mye i 1891 når det gjaldt utvikling av raskere tog og raskere lokomotiver. Og dette var jo i høyeste grad innføringen av et nytt raskt lokomotiv, blant annet for trafikken sydover mot svenskegrensen. Jeg svarer på nummer 3 og sier at det var 1891. Har fagdommer noe å be om i tillegg? Nei. Svar avgitt? Ja, svar avgitt. Fagdommer? Svar, eller spørsmål nummer 1. Baldwin var det lokomotivet som manglet etter fabrikanten, så det var helt riktig. Lokomotivet med nummer 499 var fra Dunland Iron Ore Company, så det var helt riktig. Det var spørsmål nummer 5, faktisk. Unnskyld, spørsmål nummer 5, ja. Spørsmål nummer 6 var lokomotivet Mogul. Det var helt riktig. Spørsmål nummer 7, etter de 2 overhete lokomotivene, og det var nummer 208 og 209, så det var helt riktig. Asteroiden ble ombygget til et lokomotiv type med løpeaksel 1C1, så det var helt riktig. Olaf Kjelsberg utvandret til Schweiz, så det var helt riktig. Spørsmål 9. Det eksploderte lokomotivet var nummeret 11, så det var helt riktig. Så er det spørsmål 3 igjen da. Du begynte jo også å svare på spørsmål 2, og jeg tror det hadde gått bra om du hadde tatt det også. Ja. Regla var riktig. Men 1891, som du svarte på spørsmål 3, var også helt riktig. Det var deilig. Det var deilig det. Ja, du kan jo ikke gå før du har fått... Det er mange som tror at du får sjekken her, men det er egentlig bare et kvitt eller dobbelt garantibevis. Her det står at du har vunnet 48 000 kroner, hilsen Bjart Marjerde, men du får ikke noe penger på den før. Nei. Herr Ole Mjelva står det her, og jeg skal ikke lese hele dette brevet, men jeg vet at det går ut på at du nå er invotert som æresmedlem i NIFØR-klubben. Det vet du hva er. Det vet jeg hva er, ja. Ja. Og det er bare én person som er æresmedlem der fra før, og det er generaldirektør Robert Hoff Nordén i Norges statsbaner. Og han har også en liten hilsen til deg her i dag. Takk. Ja, dette var forferdelig spennende programleder. Ja. Vi er lettet og vi er imponert, særlig vi som er i jernbanen, over at Mjelva klarte å komme fram til endestasjonen og i rute med så mange lokbytter underveis. Han har nå vist at han har tatt veldig godt vare på alt han har lært. Helt siden han som ung og entusiastisk jernbanevenn begynte å vandre i NSBs informasjonsavdeling. Og det er så lenge siden at da hadde han knebukser.
Men jernbanehistorien, den slutter da ikke i 1950. Vi vil gjerne at Mjelva skal kunne utvide sine kunnskaper i tid og i rom. Og som en oppmuntring med på veien videre, så har jeg her en konvolutt med et brev i. Ikke så uvanlig som en konvolutt. Og i dette brevet så er det da en invitasjon til Mjelva. En gratis reise med den transsibiriske jernbanen. Eller en annen jernbanereise i Europa, hvis du måtte ønske det. Du er hjertelig velkommen til å komme til NSBs informasjonsavdeling når som helst. Vi vil sammen med vårt reisebyrå legge opp denne reisen i detalj for deg. Gratulerer. Takk for innsatsen. God togtur. Bare for å gjøre én ting helt klart. Den reisen den går altså da fra Leningrad til Vladivostok. Ja. Og tilbake igjen. Og du verden. Og tilbake. Ja. Tilbake igjen, ja. Ja. Hjertelig tusen takk og en generøs gave. Og tusen takk skal du ha for fin fremtreden på skjermen. Og takk for din dyktighet som gjorde dette til en suksess for oss. Hjertelig takk. Takk. Det har vært moro uansett. Vi kaster oss inn i et nytt emne. Kandidaten som kommer nå er 31 år gammel, bor på Eik lærerhøyskole, er student der, kommer egentlig fra Sandefjord. Han heter Jørn Tollefsen. Og Jørn Tollefsen skal opp i et emne som jo hører våren til i høyeste grad. Nemlig Norges fugler. Det er svært det. Ja, det er en del arter å ha kunnskap om, ja. Hvor mange arter finnes det i Norge som man kjenner til? Man kjenner vel til en litt i overkant av 410. Og disse skal du kunne alle sammen? Jeg håper ikke det. Men noen av de skal vel kunne gå bra. Og hvis vi legger et egg foran deg der, så skal du kunne si at det er fra den og den fuglen. Helst ikke det heller, men jeg kan ikke holde på sånn, for da kommer vi vel ikke videre. Jeg skal love deg at vi skal komme videre ganske snart. Viggo Re er fagdommer. Han er utdannet tegner og grafiker med spesialfelt dyretegninger, særlig fugler. Og hvis dere finner noen pene pipiper på frimerkene våre, for eksempel, så er det Viggo Re som har ansvaret for dem. Velkommen. Ja, da er vi på vingene da. I 1976 ble det foretatt enkelte justeringer av fuglenavn på den norske listen. Du får her bilder av to fugler. Vi har merket bildene A og B. Vær så god. Som endret navn i denne forbindelse. Forandringene medførte blant annet at betegnelsene stor og liten falt ut. Hva het disse fuglene offisielt før listen ble endret i 1976, og hva heter de nå? Det er gjenfart av spørsmålet. Hva het disse fuglene offisielt før listen ble endret i 1976, og hva heter de nå? Spørsmålet oppfattet. Ja. Vil du referere til bokstaven når du svarer? Ja. Da tar jeg A først. Og mener at den før het stor pipelerke, og at den nå heter tartarpipelerke. Bilde B hette før liten fluesnapper, og jeg mener at den i dag da heter dvergfluesnapper. Svar avgitt. Svar avgitt. Fagdommer. Ja, vi kan ta B først. I 1976 så endret liten fluesnapper navnet sitt til dvergfluesnapper. Det er helt riktig.
Når det gjelder pipelerken, så het arten tartarpipelerke før den het stor pipelerke. I 1976 så fikk den imidlertid tilbake sitt gamle navn, nemlig tartarpipelerke, og kandidatens svar på spørsmål nummer 1 er således helt korrekt. Ja, det var 375 kroner, det. Ja. Jeg er litt ertete, disse fagnummerne her. Ja, merker jeg jo det. Ja, skal vi gå videre til 750? Ja. Ok. Her kommer det eget vi snakket om, skjønner du. Ja. Og hvis du på en eller annen måte skulle komme til å knuse det, da har du virkelig lagt et egg. Det er verdifullt. Det du ser her er et egg av Norges minste sjøfugl. Hva heter arten, og hvor ble den først med sikkerhet påvist som rugefugl hos oss? Dette er et egg av Norges minste sjøfugl. Hva heter arten, og hvor ble den først med sikkerhet påvist som rugefugl hos oss? Spørsmålet oppfattet? Ja. Betenkningstid? Ja, takk. 30 sekunder fra nå. Ja. Tiden er ute. Jeg antar at, at det dreier seg om en alkekonge. Da er jeg i den situasjonen at jeg må tippe Svalbard som hekkeplass. Jeg vil også gjøre deg oppmerksom på at det her spørsmålet heter «Hvor ble den først med sikkerhet påvist som rugefugl hos oss?» Og i så fall er du nødt til å gi oss et årstall for når alkekongen først ble påvist rugende hos oss. Hvis du mener at alkekongen er det rette svaret. Nei, dette her dreier seg vel da sannsynligvis om en annen art som heter havsvale. Jeg tror jeg vil gå over til det. Og da, første gang i dette århundre, så ble vel den arten funnet tekkende på Røst i 1961. Men antagelig så har den hekket også tidligere, og muligens også i forrige århundre. Jeg svarer det i stedet, og svarer alt. Fagdommer. Det var lurt å gå over til havsvalet. Røst er også korrekt svar. Kan fagdommer begrunne hvorfor programleder der ba om et eksakt årstall? Ja, altså, alkekongen har hekket i uminnelige tider på Svalbard. Havsvalen er, etter det vi vet, relativt ny hekkefugl i norsk fauna, så det var godt du kom over på stormsvalene. Det var derfor jeg var en betenkningstid også. Ja, men da går vi videre, va? Ja, takk. Ja. Dette er en av de små finurlighetene ved dette programmet. Når en kandidat også er så stresset av situasjonen at han ikke helt greier å følge sin egen tankegang og logikk, da er det programlederens plikt å spore ham inn på rett vei. 1500 kroner. Det vil nå bli avspilt lydbånd med sangstrofer fra tre arter som alle hekker i Norge. Alle tilhører også samme slekt. Vi vil ha riktig navn knyttet til opptakene som vi har kalt A, B og C. Vil du ta på deg øretelefonene, så skal det komme riktig lyd ut av dem. Da hører vi først
strofe A. Og du får høre strofe B. Og strofe C. Før vi kan kalle dette programmet for kvitter eller dobbelt. Jeg skal gjenta spørsmålet. Du hørte lydbånd med sangstrofer fra tre arter som alle hekker i Norge, og alle tilhører også samme slekt. Vi vil gjerne ha riktig navn knyttet til opptakene, som vi har merket A, B, C. Oppfattet? Ja. Betenkningstid? Nei, jeg tror jeg går rett på sak. Jeg starter med C, fordi den hadde flest hermelyder, og derfor så mener jeg at det var en myrsjanger. Nå er det veldig lenge siden jeg har hørt sivsanger, men jeg går ut fra at enten A eller B var en sivsanger, og at den andre var en rødsjanger. Så da tipper jeg rørsanger på A, og sivsanger på B. Svaret mitt. Fordi B muligens hadde noe flere rene toner innimellom etter det jeg oppfattet. Så da svaret avgitt. Fagdommer. Svaret er helt korrekt. ¥1500 å reise hjem til lærerskolen på Eik, eller dobler? Jeg tror ikke studentene der nede vil satt pris på det, så jeg går videre. Siste spørsmål til deg i denne omgang, og greier du altså dette, så er du i hvert fall sikret ¥3000, og så kan du komme tilbake neste lørdag i så fall. I løpet av 1970-årene ble hele 49 nye fuglearter påtruffet i Norge. Hovedsakelig tilfeldige gjester fra forskjellige verdensdeler. Det store antallet skyldes først og fremst økt ornitologisk aktivitet. Her er skinn av tre av disse artene, merket A, B og C. Skinnene er utlånt fra Zoologisk museum i Oslo. Her er også tre lapper med opplysninger om funnsted og dato for førstegangsregistrering for å hjelpe deg. Og vi vil at du skal plassere lappene riktig i forhold til fuglene A, B og C, og samtidig gi oss navnet på de tre artene. Spørsmålet oppfattet? Ja. Vil du ha betenkningstid? Ja, takk. Jeg tror jeg tar det mens jeg studerer dette her. Da er tiden ute, og vi ser at du har plassert her. På A har vi plassert Kurefjorden i Østfold, 22.07.1937.
Østensjøvann i Oslo 27.7.1971 på B, og Utsira Rogaland 13.5.1977 på C. Og så skal vi ha navnene da. Ja, da velger jeg å starte med C. Det er jo en fugl jeg aldri har sett før, så jeg får tippa at den heter rosenbryst tykknøbb. Fugl B heter forhåpentligvis hvitvinge svartterne. Og så kommer den verste av dem. Den ser ut til å være en lo. Og da er det ikke så mange å velge mellom. Men den må likevel treffe riktig, så jeg tipper på en rødbrystlo. Svar avgitt? Svar avgitt. Har fagdommer noen bemerkninger? Jeg må konferere litt med hoveddommer. Svarene er fra kandidaten på A, rødbrystlo. Det er dessverre feil. Det riktige svaret skulle være mongollo. Det første funnet av rødbrystlo i Norge ble gjort i Finnmark noe senere. Men svarene på B og C, henholdsvis hvitvingesvartterne og rosenbrysttykknebb, de var korrekte. Men det hjelper bare så lite. Det er ikke noe å gjøre med det. Nei. Her kommer det i hvert fall denne berømmelige bollen til deg, og vakre blomster får du også med. Men ikke noe mer. Og vi sier tusen takk fordi du ville stille opp hos oss. Bedre lykke neste gang. Erklærer herved for åpnet emne olympiske vinterleker i perioden 1924 til 1984, omfattende alle øvelser både for kvinner og menn, og deltaker Bjørn Kristiansen. I boksen med deg, Bjørn. Og takk til major Rolf Nødelund og denne gruppen fra Hans Majestet Kongens Gardes Musikkorps. Fagdommer på plass, pensjonist Per Jorseth. Ja, der sitter du, Bjørn. Ja. Kan du høre meg? Ja. Det viktigste ved olympiske leker, heter det, er ikke å vinne, men å gjøre sitt beste.
Likevel er det gjerne vinnerne man husker best. Selv om de vinner bare en eneste gang. I 48 000 kroner spørsmålet gir vi deg nå navnet på 10 olympiske mestere som alle bare har vunnet individuell gullmedalje en gang. Og du skal fortelle oss når vedkommende vant, hvilken øvelse og hvem som tok de øvrige medaljene i denne grenen. Du får altså 10 oppgaver og skal svare på 8 av dem. Det betyr at du kan kutte ut de 2 spørsmålene som du synes er vanskeligst. Men de 8 du velger må altså besvares riktig. Spørsmålene lyder. 1. Når ble Tseno Kolo olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? 2. Når ble Peggy Fleming olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? 3. Når ble Maria Gusakova olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? 4. Når ble Oddbjørn Hagen olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? 5. Når ble Antti Hyvärinen olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? 6. Når ble Vladimir Melanin olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? 7. Når ble Kaja Mostonen olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? 8. Når ble Julius Skutnab olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? 9. Når ble Anne-Marie Moser-Prøll olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? Og endelig 10. Når ble Jatsjelav Vedenjen olympisk mester, i hvilken øvelse, og hvem tok de øvrige medaljene? Du får gjenpart av spørsmålet inn til deg, og også et svarskjema for å hjelpe deg med kontorarbeidet. Og jeg gjentar da at vi gir deg navnet på 10 olympiske mestere som alle bare har vunnet individuell gullmedalje én gang. Du skal fortelle oss når vedkommende vant, hvilken øvelse og hvem som tok de øvrige medaljene i denne øvelsen. Og navnene som er stikkord er altså 1. Tseno Kolo, 2. Peggy Fleming, 3. Maria Gusakova, 4. Oddbjørn Hagen, 5. Antti Hyvärinen, 6. Vladimir Melanin, 7. Kaja Mostonen, 8. Julius Skutnab, 9. Anne-Marie Moser-Prøll og 10. Jatsjelav Vedenjen. Du har oppfattet spørsmålet? Ja. 60 sekunder fra... Hvor er det jeg skal svare igjen her? Du har fått det. Ja, du har fått der, ja. Ja, det er greit. Det er greit. Da begynner jeg med... Ja, du bør ikke svare igjen, og du skal få 60 sekunder å tenke deg om på fra nå. Bjørn. Er tiden ute? Ikke riktig ennå. Nå kan du få lov å begynne å svare, og du skal også svare bare på 8 av disse spørsmålene, og du velger selv hvilke 8 du vil svare på. Bare fortell hvilke spørsmål du svarer på. Ja, jeg må fortelle hvilket år, ja. Det var nummer 1, det var Oddbjørn Hagen. Vent nå litt. Du begynner med... Ja, jeg kan begynne med Tseno Kolo, som det står i... Men ja. Jeg finner ikke noe skjema på han. Nei, jeg kan. Vent, skal vi se. Det skal være et skjema på han også.
Du har det under her. Der har du. Der har du spørsmål igjen til høyre for deg. Der ligger begge to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Senokole. Der senokole. Nei, jeg må gå ut av den rekken der, ja. Ja, det kan du gjøre. Og da har du skjema bortest til høyre. Senokole her. Øverst. Der borte, ja. Ja, men, unnskyld. Ja, du, nei, da, det er riktig som du sier, du har fått feil nummerering på skjemaet ditt, så hold deg til spørsmålstrekken. Det var det jeg mente, altså. Da svarer jeg... Når du bare gir oss de riktige svarene, så skjønner vi hvilke spørsmål du har spørsmål. Ja, da begynner jeg med nummer én. Ja. Hvilken helse, hvilken av det? Det var i 1952... Og da vant han ut for, foran Otmar Schneider og Christian Pravda. Hvor skal jeg skrive den her? Du behøver ikke skrive, Bjørn. Vi skriver vi. Ja. Referer til navn, du, så skal vi plukke ut nummeret. Det er i orden, det. For egentlig har jeg lyst til å begynne å ta en liten sang, nemlig. Nummer to, når ble Peggy Flemming olympisk mester? Hun ble olympisk mester i 1968 i Grenoble. Og nummer to ble Gabrielle Seyfert. Det er. Og Hanna Maskova fra Tsjekkoslovakia som omkom ved en bilulykke i 71. Nummer tre, den hopper over foreløpig. Når ble Oddbjørn Hagen olympisk mester? I hvilken øvelse? Og hvem tok de øvre medaljene? Er det noen som kan si at det er selv? Nei. Nummer to ble Olav... Det var i 1936 i Garmisch. Øvelsen. Kombinert. Og nummer to ble Olav Hofbakken. Nummer tre Sverre Brodal. Nummer fem. Når ble Antti Hyvarin olympisk mester? I hvilken øvelse og hvilket... Ja. Det var i 1956 i Cortina. Og nummer to ble Avlis Kallakorpi. Og nummer tre ble Henry Glass. Det der. Øvelsen var? Hopp. Da røk vårt hopp økonomi rett. Ja, jeg kan ikke si Vestelem. Ja. nummer seks. Når ble Vladimir Melanin olympisk mester? I hvilken øvelse og hvilke... Ja. Det var i 1964 i Innsbruck. Nummer to ble Alexander Privalov fra Sovjet. Og nummer tre, vår første medalje i den øvelsen, ved Olaf Jore. Og øvelsen var? Skiskyting. Ja. Ja, så tar jeg nummer åtte. Når ble Julius Skutenham olympisk mester? Han ble olympisk mester på 10.000 meter i 1924 i Chamonix på 18.04,7. Nummer to ble Klaas Thunberg på 18.08,7. Og nummer tre ble Roald Larsen på 18.12,2. Så tar jeg nummer ni. Nummer to. Når ble Anne-Marie Moser-Prøl olympisk mester? I hvilken øvelse? Og hvilken tok de øvrige medaljene? Det var i utfor, da hun endelig fikk sin velfortjente gullmedalje i 1980 i Lake Placid. Nummer to ble Fanny Wenzel, nummer tre ble Marie-Therese Navig. Så tar jeg nummer ti. Bjørn, da har du svart på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja. Og 10 blir da det 8. svaret ditt. Ja. Når ble Vratislav Vedenin olympisk mester? I hvilken øvelse, og hvem tok de øvre medaljene? Det ble norsk. Ved Paul Tuldum på sølv. Altså, øvelsen var 3 mila, og Paul Tuldum tok sølv, og Jos Harviken tok bransje ved et nødrop. Var det en 10 centimeter, 10,2 var det vist. Det var 8.
åtte spørsmål besvart, men så vidt jeg kunne få med meg fagdommer, så var ikke grenen på spørsmål 2 nevnt. Nei, grenen ble ikke nevnt, men den har vi ikke noen problemer med. Kusløp? Ja, da har vi ordnet det. Er svaret da avgitt? Han sier ja, fagdommer. Ja, i 1956 under hopprennet som Antti Hyvärinen vant, så sa du at Aulis Kallakorpi ble nummer 2. Og jeg synes du sa Henry Glass ble nummer 3. Harry Glass. Da er vi enige. Ellers så, ja, du la til at Klaas Thunberg gikk på 1807. 1807-8. Ja, det er vi også enige. Jeg vet ikke, programleder, om vi har tid til å gå igjennom disse 8 svarene. Jeg kan ikke skjønne at det skal tjene noen som helst. Jeg synes heller ikke det. Det var så riktig, så riktig. Ja, du venter vel på sjekken din, du. Nå skjønner du. Da er det først en tier til deg. En riktig gammel tier. Det er ikke det som er så jevnt ved den. Men jeg vet du er ivrig autografsamler, og i et hjørne på den tieren så står det Jack Dempsey. Tusen takk. Og så vet jeg at Veli Saarinens autograf, den er sjelden. Men en gammel sportsvenn ved navn Per Angel Hansen har sendt deg sin. Han i frig? Ja. Tusen takk. Tvilling, jeg får takke. Det er så utrolig mange som har ringt deg og ringt oss og sagt at det ligger telefonnummeret der ute. Alle de autografer du mangler, det ser ut til å bare vente på deg nå. 48.000 får du før eller senere. Og en et ukeblad har gitt oss denne konvolutten og inviterer deg herved til vinterolympiske leker i Calgary 1988 som utsendt reporter med full akkreditering til alle stevner. Reise og opphold blir selvfølgelig betalt. Men Bjørn, det er veldig lenge til veldig lenge til 1988. Så vi tenkte at vi kanskje også skulle gi deg noe å trøste deg med før vi kommer helt til 1988. Ordfører Arild Bakken på Lillehammer kommer her. En av aspirantene til olympiske leker 1992. Og Bakken, du har jo litt å fremføre. Vi kunne jo alle ønske oss at olympiske deltakere var så uhøytidelige som Bjørn Kristiansen er i sin konkurranse. Nå vet sikkert også Kristiansen at vi er en av de mange kandidatene til vinterleken 1992. Og vi ønsker å invitere deg til Lillehammer i 1992 om vi måtte få lekene. Du får de samme vilkår der som denne premien til Calgary ga deg. I tillegg så får du et ukes opphold for deg selv, din frue og dine barn. Og det er denne høsten, og tidspunkt for det kan du avtale nærmere med Lillehammer Turisthotell. Gratulerer med sengen. Tusen takk. Takk skal du ha. Og Arild Bakken skal nå sammen med en øvrig norsk delegasjon ned til Øst-Berlin og tale varmt for Lillehammer. Der er også Norges olympiske komitees formann, Jan Gulbrandsen. Og han sier at hvis det nå skulle gå alldeles skjevt, så vil han overrekke deg denne blomsterbuketten med hilsen fra Norges olympiske komitee,
Som om Lillehammer ikke får lekene, så er det Norges olympiske komitees gjest der hvor lekene måtte bli arrangert. Takk for i kveld. Thank you.